Jeg oppdager en nær minuttfilm som varer faktisk i akkurat et minutt, hvis vi ser bort fra rulletekst og intro. Det handler om Linus som bor i et veldig spennende nabolag og lever i sin egen verden og har litt prosjekt på gang. Hvordan kommer du på sånne ideer som det her? Er det selvopplevd, eller? Nei, jeg har ikke gjort det selv, men jeg kom på ideen sammen med Ola Martin Fjell, som er min filmguru, og som hadde regi sammen med meg på denne filmen. Så vi satt for 1,5 år siden og kom på denne ideen, helt ut av blå. For den filmen her så har du faktisk hyret inn litt profesjonelle til kontra som du har gjort før, for da har du brukt kompiser og folk som har vært interessert i det. Hvorfor har du valgt det denne gangen her? Jeg fikk støtte av staten, så vi hyret profesjonelle og utdannet folk, så det har vært veldig gøy å jobbe liksom, med fagfolk da, som har liksom, ordentlig peiling. Så det har vi lært mye på. Vi har brukt et år på å lage denne filmen, og vi har brukt veldig masse tid og veldig mange penger og mange folk, så det har vært et veldig stort prosjekt til å bare være en minuttfilm. Hva kan du si om Sebastian som har hovedrollen i denne filmen? Det har vært veldig gøy å regissere Sebastian, han er utrolig flink, og han har jo tidligere spilt i både Himmelblå og Linus i Svingen og flere serier, så det har vært veldig gøy å jobbe med Sebastian Marlon. Oppdageren skal vi sende på den norske filmfestivalen og også andre utenlandske filmfestivaler, og satse på at den kommer der. Er film noe du kommer til og skal leve av resten av livet, tror du? Garantert, uansett om jeg må bo i et skur eller en villa, så film blir det.